Anvendt statistikk, kapittel 10, regresjonsanalyse. Og her skal vi endelig se på minste kvadraters regresjonslinje, som er det store, viktige resultatet i kapittel 10. Så angående lineær regresjon, så delte vi det inn i en teoretisk modell og en estimert modell. Og det er her på denne delen nå vi er på estimert modell, og skal i den sammenheng finne regresjonslinja, som er altså det store, viktige resultatet i kapittel 10 for oss. Så overskriften her er passer best minst SSC. Det er altså det som definerer det vi mener med regresjonslinja, og det er kriteriet. Med passe best så mener vi at det er den A-en og den B-en i regresjonslinjen her nå som gir minst sum squared error, altså som gir minst akkumulert feil i forhold til de observasjonspunktene vi har. Altså den linjen som ligger nærmest de observerte punktene. Så vi repeterer da bare definisjonen av sum squared error, som er da altså avviket i forhold til hatt-linja. Kanskje vi skal ta det i blå. Altså i forhold til den estimerte linja. Så da er kriteriet at hvis vi da, det er altså den A og B, vi setter da den der inn dit nå, og så deriverer vi med hensyn på A, altså da skal vi finne den A-en som gir minst SSC, altså den deriverte med hensyn på A er lik null. Og her ser vi at vi trenger litt av den teorien vi har fra matematikken. Altså, nå skal jeg bare vise dere sånn i prinsipp hvordan vi kan tenke. La oss si at vi plotter SSE som funksjon av parameteren A. Og la oss bare si da at den går noe sånn som dette her. Og da skal vi finne den som gir minst mulig feil, minst SSC. Og da ser vi at her nede så er det minst, og da er det altså en derivert lik null. Jeg har ikke tenkt å gå inn på teorien der nå, for det er jo en del av matematikken som vi hadde i fjor. Men det er altså den deriverte av SSE-en, derivert med hensyn på A, lik null. Det er altså kriteriet. Så det vi da gjør, da setter vi innenfor SSE, så setter vi det inn her nå. Og så skal vi da derivere med hensyn på A. Og det vi altså har gjort da, det er å sette inn den Y-en her inn hit nå. Og si at da skal vi finne den spesielle A-en som da gir minst sum squared error. Så tar vi å derivere her nå, da bruker vi kjerneregelen, har jeg heller ikke tenkt å gå inn på. Men da vi gjør det, og så setter vi da at SSE-en her er lik null. Altså den deriverte er lik null. Det betyr at vi skal finne da den A-en som gir minst mulig SSC, og det er det vi mener med den linja som passer best. Men ikke nok med det, det er jo ikke bare A-en her som vi må bestemme, vi må også bestemme B-en. Og da er det akkurat det samme vi gjør. Vi deriverer da SSE med hensyn på B. Altså, vi setter SSE inn her nå. Og så tar vi å b-derivere her nå. Og når vi gjør det, igjen bruker kjerneregel, så får vi da dette uttrykket, og det skal settes til lik null. Med andre ord, vi har to krav, to kriterier, eller to krav. Det ene er at derivere SSE med hensyn på A skal være lik null, og vi derivere SSE med hensyn på B, det skal være lik null. Så vi har disse to kravene her, krav 1 og krav 2, og det er altså dette kravet her, krav 1 og krav 2. Og da ser vi at vi har da to krav, fordi vi har to ukjente, nemlig Arne og Bjørnar. Og det er dem vi ønsker å bestemme. Og når vi har to ukjente, og hvis vi skal ha mulighet da til å få en unik løsning, så må vi ha da to ligninger. Da har vi da ligning 1 og ligning 2. Og da kan vi da finne A og B utifra disse her nå. Det kjenner vi også fra matematikken, at når vi har like mange ligninger som vi har ukjente, da kan vi ha mulighet til å finne en unik løsning. Så la meg bare visualisere litt av dette her. Hvis vi har nå en vilkårlig A eller B, så ser vi at da kan vi se på det her, at trekker jeg linje gjennom de punktene her som ikke passer spesielt bra. Men det vi kaller A-hatt og B-hatt, det er dem som passer best, og det er dem som
de som gir best passform i forhold til dem, i dette tilfellet, fem observasjonspunktene som vi har. Det er den som gir da minst SSE her nå, og minst avvik i forhold til de punktene her. Og her ser vi, hvis vi tar sum square error her nå, så ser vi nesten med det blotte øyet at den passer ikke så godt. Så tar vi den linjen her og justerer litt, og da får vi en bedre linje her nå. Og den linjen her da, den passer best i den forstand at det gir minst mulig SSE. Og den spesielle valget for A, og det spesielle valget for A, B, som gir minst SSE, det kaller vi da S-hatt og S, og nei, A-hatt og B-hatt. Og det er da den A-en og B-en som gir minst SSE her nå. Og det er det som definerer vår regresjonslinje. Så hvis vi da tar de to ligningene fra forrige slag og løser med hensyn på A og B, da får vi at A-hatt er da gitt ved gjennomsnittet av Y minus B-hatt X-bar, som er gjennomsnittet. Og vi finner at B-en vår er da gitt med det kjempekompliserte uttrykket her. Ja, greit, det er komplisert, og vi skal ikke gå gjennom matematikken her og nå, men vi kan skrive det her om ved hjelp av kjente størrelser, nemlig at det uttrykket her kan omskrives slik at vi får empirisk kovarians, og vi kan også omskrive det her slik at vi får den empiriske variansen. Og da husker vi at denne her er gitt ved dette uttrykket her nå, altså x-avviket ganger y-avviket, og det var det vi kalte empirisk kovarians. Det var altså denne karen her. Så har vi i tillegg dette uttrykket her, det er da bare empirisk varians. Det var her nå. Altså empirisk varians. Og da har vi uttrykt koeffisienten b ved hjelp av tidligere kjente definerte størrelser som empirisk kovarians og empirisk varians. Og i tillegg så ser vi at a-en her, den er da bare trenger vi bare å vite gjennomsnittet av y, gjennomsnittet av b, samt estimatet for b. Så der ser vi at vi først da, det ser vi allerede nå, må regne ut b-en, og så setter vi b-en inn dit og regner ut y-gjennomsnittet og x-gjennomsnittet, for så å finne a-en. Altså det blir liksom omvendt rekkefølge da, at vi først finner b, og bruker resultatet for b for å finne a. Så regresjonslinja da, i det tilfellet her, det blir y-hatt, som er da estimatet for y-en. Det er da lik a-hatt pluss b-hatt x, og da tar vi altså den a-hatten her, det er denne. Og vi har denne b-hatten der nå, det er da den der. Og denne lilla ligningen her nå, det er det vi kaller regresjonslinje, og det er det som er den store, viktige resultatet i dette kapitlet. Derfor, la oss oppsummere det i en setning, en læresetning eller teorem, og det kalles minste kvadraters sum. Det er den som gir altså minst SSE. Så hvis vi har da observasjonssett, altså et X og Y observasjonssett her nå, at vi har en del x-er og tilhørende y-er, og vi har da et datasett, da ser vi at minste kvadraters lineære regresjonslinje for det datasettet her, det er gitt ved y-hatt lik a-hatt pluss b-hatt x. Det gir altså den ligningen for den linjen her nå, når vi har noen observasjonspunkter rundt, hvor b-hatt, altså den karen der, er gitt ved SXY delt på SX i andre, hvor da altså den her er det vi kaller empirisk kovarians. I tillegg så har vi at denne størrelsen her er da gitt ved dette uttrykket, som da kalles empirisk varians. Og de her, de kan vi regne ut på vanlig måte, hvor vi bare bruker disse formlene her, og da finner vi da B-en. Så tar vi finne B-en først, og deretter kan vi finne A-en. Det er den A-en som inngår her, altså konstanten i den lineære
Ligningen, det er gitt ved y-gjennomsnittet minus, og så tar vi den b-en der da, og setter den inn dit, minus b ganger x-gjennomsnittet. Og x-gjennomsnittet er jo som regel relativt enkelt å finne. Og da kan vi da finne de a- og b-koeffisientene, fordi dem, når vi har dem, da har vi også automatisk den lineære regresjonslinjen. Så x-bar er da bare, sånn som vi har sagt tidligere, et vanlig gjennomsnitt. Og y-bar er da også bare et vanlig gjennomsnitt for y og x-variabelen henholdsvis. Så dette her er da det store viktige resultatet, det store viktige teoremet i minste kvadratets sum, eller da regresjonslinja, som vi også kaller det. Og jeg synes at den figuren her er ganske illustrativ, for at hvis vi da har ganske mange punkt rundt her nå, altså observasjonspunkt, som vi ser tenderer til å ligge på en rett linje, da skal vi prøve å finne en regresjonslinje for disse punktene her nå, og den regresjonslinja er da gitt ved denne formelen her, der a og b hatt er gitt ved denne formelen og denne formelen. Så linja som passer best, altså i den forstand at det er minst SSE, det har fått navnet da regresjonslinje. La oss ta et eksempel fra transport, der vi regner ut da empiriske kovariansen, og til slutt da også en regresjonslinje, for å prøve å se hvordan vi gjør det i praksis når vi skal regne ut den regresjonslinja som vi formulerte i en læresetning på forrige slide. La oss se på et mottak for vogntog. Og det tar tid å laste av et vogntog når det kommer inn til stasjonen. Og vi har da vi ser på et tilfeldig vogntog når det ankommer, og teller da antall vogntog X som står foran i kø. Så de kommer inn, og så står de i kø da, før de blir ekspedert og avlastet disse vogntogene her. La oss si at det er situasjonen. Og da måler vi også, i tillegg til å måle antall vogntog som står foran, så måler vi også tilhørende ventetid Y for nylig ankomne vogntoget. Og vi skjønner det at jo flere vogntog som står i kø foran det, jo lenger blir ventetiden. Men nå må vi finne også noe eksplisitt og noe kvantitativt på sammenhengen da mellom X og Y. Det er da det som er målet for dette eksempelet. Så vi definerer oss noen variabler. X er da antall vogntog som står foran i kø. Og Y er antall timer vi må vente da, på ventetiden før vi blir ekspedert. Og resultatet, når vi måler da Y-en kun i hele timen, vi gjør det bare for enkelhets skyld, så anta at dette er resultatet der vi har antall vogntog foran i kø. Det er da, vi har da, jeg tror det er 10 resultat vi har her, og da ser vi at vi har så mange foran i kø. Så når det er 2 foran i kø, så ser vi at her måtte vi vente i 3 timer. Her var det 12 foran i kø, det var en lang kø, og vi måtte vente i 11. Her var det 1 vogntog foran, og vi måtte vente i 3 timer. Her var det også 1, men her var det bare 1. Så det går litt, men de følger hverandre som noenlunde. Og dette er det resultatet. La oss se og analysere dette litt i nærmere detalj. Oppgave A. Gi en grafisk fremstilling av X- og Y-resultater og kommenter svaret. Løsning. Den grafiske fremstillingen for X, I og Y, I, altså de 10 observasjonene vi har, altså det var disse her vi da skal prøve å gi en grafisk fremstilling på. Da ser vi at vi har da X-ene her, som er da antall, hashtag antall vogntog foran, som en funksjon av Y, som er da lik ventetid. Og da ser vi at når det er få vogntog foran her, så ser vi at da blir jo resultatet sånn som dette her, altså disse her blåe prikkene her nå. Det er da resultatet. Da har vi bare tatt den tabellen her og visualisert det ved hjelp av dette her. Og vi begynner nå å lukte litt lunta allerede, og at dette her kan da kanskje være en rett linje sånn som dette. Det var ikke en del av den oppgaven her. Nå var det bare å visualisere det. Men vi begynner å skjønne jo at det er kanskje ikke så unaturlig at det er en rett regresjonslinje for sammenhengen mellom X og Y. Så en kommentar. Vi ser at små verdier faller sammen med små X-verdier faller sammen med små Y-verdier. Det ser vi jo her. Er X-en liten, altså er det få antall vogntog som står foran deg i kø, så blir ventetiden dertil lita.
Hvis det er veldig mange som står foran deg i kø, så blir selvfølgelig ventetida dertil stor. Og da ser vi da at det er da tyder på at det kan være en positiv korrelasjon. Men her skulle vi bare gi en kommentar på dette her, og ikke trekke de konklusjonene før vi har faktisk kommet frem til regresjonslinja, som vi skal komme til ganske snart. Så ser vi at store verdi, så små x gir små y, og tilsvarende store x gir store y. Så det er det vi var liksom svaret på dette her, at vi gir da en kommentar. Det er det vi har gitt i disse to kommentarene her. Og dette her er da en grafisk fremstilling. Så dermed så innser vi at det er en viss grad av samsvar mellom x-ene og y-ene, og vi skal prøve å få eksplisitt sammenheng mellom disse x-ene og y-ene ganske snart. Oppgave B. Finn gjennomsnittsverdiene x-bar og y-bar, og der ser dere at vi typisk lager da en deloppgave på å finne x-gjennomsnittet og y-gjennomsnittet, fordi at vi trenger dem senere når vi skal finne a- og b-parameteren i regresjonslinja. Så det som typisk vi gjør er at vi deler opp oppgaven er litt mindre problem, og her skal vi da finne gjennomsnittet. Så det er rett frem ut og kjør, og da gjør vi det på følgende måte. Vi ser at dette er da resultatene våre, og gjennomsnittet for x og y bare da når vi har gjort 10 målinger. Her er x-gjennomsnittet. Da skriver vi først opp bokstavformen, altså vi deler da 1 over n, delt på n, der n vår da er lik 10 i vårt tilfelle. Og så setter vi inn tall. Og da setter vi inn tallet her nå, en tiendedel, og så setter vi inn 2 der, 12 der, 1 der, og så videre. Og helt til siste resultatet, bare setter vi inn, deler på 10, setter inn i kalkulator, og får da 9,2. Altså det gjennomsnittlige antall vogntog foran det er 9,2. Så det er snittet. Men da ser dere at vi ønsker først et bokstavformel, deretter tall, og til slutt kalkulator. De tre stegene der vil jeg at dere skal ha med, uansett om det er store eller små oppgaver. Så finner vi tilhørende y-gjennomsnitt og gjør det på akkurat samme måte. Vi skriver først bokstavformen, og så setter vi inn tallene 3, 11, 3 og til slutt 2. Så bruker vi kalkulator og får 9,4. Altså, gjennomsnittlig ventetid er 9,4 timer, for det er timer enheten vi oppgir y i. Oppgave C. Finn kovariansen, altså den empiriske, burde kanskje satt her, empiriske, for den empiriske det er da SXY, når vi har observasjoner, så kan vi da regne ut den empiriske kovariansen, SXY. Og løsningen er følgende. Vi igjen så bare tar vi og skriver opp observasjonene våre, resultatet her nå, for dem trenger vi når vi skal regne ut den størrelsen her. Som vi igjen trenger da for å regne ut A og B i regresjonslinja ganske snart. Så vi bruker da gjennomsnittsverdiene, X-bar og Y-bar, som vi hadde fra forrige deloppgave, og det trenger vi når vi regner kovariansen. Ja, hvorfor gjør vi det? Jo, fordi at kovariansen er gitt ved den formelen her, husker vi. Altså, her står det da n minus 1, og her er da n her generelt, men n er 10 her da. Og det er fordi at her inngår x-en, og den der, hvis du husker rett, hva var det da? Var det 9,2, og den der var 9,4, hvis du husker rett. Så ser vi at vi trenger x-bar og y-bar for å regne ut denne. Og der ser dere igjen da, at vi tar først og regner ut x-gjennomsnittet og y-gjennomsnittet, fordi at vi trenger det i neste omgang, når vi skal regne ut den tilhørende empiriske kovariansen. Og da ser dere da, det var det resultatet her, ja. Vi setter den inn dit, og så setter vi dette resultatet her, 9,4, inn dit nå. Og så blir det mye regning her nå, for da ser vi at vi skal summere fra 0 til 10, så vi må da summere over alt her nå. Det er altså 2 der, 9,2, det var y-en, og så tar vi x-en, og så tar vi y-en. Den første da er 3, det er den der, og så tar vi gjennomsnittet, den der. Vi skal gjøre bare n til før vi gir oss, og da ser dere det at så neste er 12, det er den der, minus gjennomsnittet, så blir det den karen der,
Og så går vi på tilsvarende y, den er da 11, det er denne. Og så må vi ha gjennomsnittet, y-gjennomsnittet, som er 9,4. Og det må vi gjøre på alle ti. Det tar litt tid dette der, og i praksis så gjør vi det der med en datamaskin, for eksempel via GeoGebra, Excel eller noe sånt. Men likevel så er det veldig sunt å ha gjort dette her for hånd et par ganger i livet. Derfor ønsker vi at vi gjør det liksom steg for steg, og så får vi etter hvert som vi får det her inn i blodet, så bruker vi mer og mer datamaskiner. Men det er viktig å vite hva datamaskiner gjør under panseret, derfor så ønsker jeg at vi gjør dette her eksplisitt i dette eksempelet. Og når vi putter inn tallet her og regner ut, så får vi da 90,8. Altså at SXY er 90,8. Som sagt, dette her er en vanskelig parameter å tolke, for det at 90,8 i forhold til hva, er det stort eller lite i forhold til det som er naturlig å sammenligne med? Ja, litt vanskelig å tolke, men det er fortsatt et tall som vi trenger her nå. Så vi bare tar det tallet med oss videre. Oppgave D. Finn minst tre kvadraters lineære regresjonslinje for x og y, og nå er det da som sagt rosinen i pølsa. Løsning. Først har vi den empiriske variansen til x. Den må vi da regne ut, for den trenger vi. Og da bruker vi den formelen her, og da får vi 90,4 her nå. Vi bare oppsummerer alt det vi trenger nå, og alt det vi har regnet ut som vi også trenger, for å komme frem til regresjonslinja. Vi trenger også den empiriske kovariansen. Ja, men den empiriske kovariansen har vi jo akkurat regnet ut. Den fikk vi da 90,8, det var jo den forrige sliden. Så det tallet her, 90,8, det trenger vi. Og så da kan vi regne ut parametrene A og B. Og legg merke til at vi tar først B, for at vi trenger B først. For det at vi trenger B for å regne ut A, så vi starter med Bjørnar. Og vi trenger også gjennomsnittet, som var y-gjennomsnittet var 9,4, og x-gjennomsnittet som var 9,2. Det er også størrelse som vi trenger. Og da har vi alt vi trenger for å kunne regne ut den b-koeffisienten først, og deretter a. Så vi starter med b-estimatet med hatt. Det er da dette som er formelen, og jeg skriver først formelen, ikke rett på tall, men etter formelen så kommer tallene. Og da ser vi at SXY, ja, men det var jo 90,8, så vi setter den inn der. Så ser vi at vi har her SX i andre. Jo, men SX i andre, det er jo den karen her nå. Så den er da 90,6. Det er da denne. Og da er det bare å regne ut og sette det inn i kalkis. Og vi får at B-en vår er 0,96. Så deretter tar vi A, altså i den rekkefølgen. Og den var jo bare y-snittet minus b hatt, skal det stå der. Og så er det x-gjennomsnittet. Jo, men det er jo enkelt, for det at y-gjennomsnittet, det var jo bare den. Og x-gjennomsnittet, det er jo bare denne. Og da er det bare å tute og kjøre og sette inn. Altså, x-gjennomsnittet var 9,4. Og så skal det være en hatt der, som sagt. Og den b-en der, den er jo da 0,96. Og vi har også den x-baren der, det er jo da 9,2. Satte vi inn den der. Og da har vi alle de tallene vi trenger. Og da blir svaret her 0,57. Da har vi regnet ut b-koeffisienten og a-koeffisienten. Og minste kvadraters lineære regresjonslinje blir dermed at y-hatt er lik b-hatt. Skal vi se. Først A-hatt, mener jeg. Der nå. Så med den der, 0,57. Og så er det da B-hatt, som er denne, som er da 0,96. Så dette er da resultatet som beskriver sammenhengen mellom antall trailere som er foran deg i kø, X, og den tilhørende ventetiden. For det som er saken er at det vi vet og det vi kjenner er jo x-en. Ja, vi ser at det er tre trailere foran oss, og da er vi interessert i å forutsi, predikere, hva er da estimert ventetid? Jo, det er y som er estimert ventetid. Det er det vi er interessert i. Så når vi da sier vi skal finne minste kvadraters lineære linje for x og y, da mener vi finn altså et analytisk bokstavuttrykk som gir sammenhengen mellom x og y,
Og det er det vi har gjort i denne oppgaven her nå. Da kan vi begynne å regne litt på tall. Men før det, la oss ta en visualisering av minste kvadraters lineære regresjonslinje. Og da ser vi det at hvis vi da her, x-en her er antall vogntog, eller trailere, foran i kø. Og så har vi y her, det er da like ventetid. Og det er oppgitt da i timer. Så da ser vi her at den linja som vi har her, den passer, det er den som passer best i forhold til de 10 målepunkter vi har. Og de 10 målepunkter vi har, det er altså disse blå punktene her nå. Så dette er den som passer best med disse punktene, i den forstand at det gir minst SSE, minst sum square error. Det er den linja her nå, med koeffisienten 0,57 og 0,96x, sånn som dette her. Da er den linja som passer best. Sånn, da la oss oppsummere videoen om lineær regresjon. Vi har sett på en teoretisk modell og en estimert modell. Og det er på denne siden vi er da, det er da alle som har hattene, y-hatt, b-hatt, a-hatt. Det er da vår estimerte modell basert på de observasjonene vi har. Det gir da minste kvadratets regresjonslinje, som er det store resultatet i kapittel 10. Det var gitt ved denne formelen her, der A-hatt og B-hatt betyr noe. Altså, det betyr at det er et estimat for de parametrene, basert på de resultatene vi har. Og da disse parametrene er B-hatt først, da, det var gitt ved da den empiriske kovariansen, delt på den empiriske variansen. Og der A-en kan det regne ut etterpå, som var bare Y-bar minus. Og da må vi bruke resultatet derifra inn dit nå, og så gjør x-gjennomsnittet. Da finner vi den A- og B-koeffisienten som da utgjør linja vår, regresjonslinja.